Ved hjelp av svært avansert utstyr gjennomføres det for tida geofysiske undersøkelser på det tidligere leirområdet på Falstad. Metoden gjør det mulig å få informasjon om hva som befinner seg i jorda, uten å måtte gjøre fysiske inngrep. Når vi kommer til Falstad i dag, så er det jo et utrolig vakkert sted. Flott bygning, alt er nytt og fint. Og det er veldig få spor i både inne og ute som sier noe om hva som egentlig foregikk her under krigen. Så det vi har et ønske om, å prøve å danne oss et bilde av hva som fantes under bakken her, for å få ny informasjon, ny kunnskap om det som skjedde på Falstad, særlig i krigsårene. Undersøkelsen gjennomføres av irske forskere i samarbeid med arkeologer fra vitenskapsmuseet NTNU. And this instrument measures the resistance of the soil to a depth of 1 meter or half a meter to 1 meter beneath the surface. Arbeidet ledes av geofysiker Kevin Barton, som også har utviklet metoder for de avanserte arkeologiske undersøkelsene. We're not doing any digging, we're not destroying, we're not disturbing anything. We're treating the place with some respect in doing these surveys. Utstyret måler variasjoner i jordmagnetismen forårsaket av menneskelig aktivitet, og er egnet til blant annet å lokalisere fundament av hus. Hovedmålet er å kartlegge områder rundt Falstad-bygninga, som etter krigen ble jevnet med jorda. Men i tillegg håper man å lokalisere hittil ukjente graver i Falstadskogen. Det er veldig sannsynlig at det er relativt mange graver som vi har ikke noe kunnskap om eller kjennskap til. Her forventer vi også gode resultater. Og gode resultater dessverre betyr flere graver, hvis du skjønner hva jeg mener, og hvorfor dessverre. Ja. Det er aller første gang denne typen arkeologi blir utprøvd på en fangeleir i Norge. Og interessen for prosjektet er svært stor, ikke minst med tanke på at Norge i forhold til befolkningstall var det landet med flest fangeleirer, krigsfanger og slavearbeidere under krigen. Det er jo noe som en par generasjoner kanskje helst vil skal bli glemt det her da. Ja, det er jo det som er litt av utfordringen nå i dag, at etter krigen så var man mest opptatt av å fjerne alle spor og begynne på nytt. Det er lett å forstå, men for oss skulle vi gjerne hatt noen av de gamle bygningene stående, og vi skulle gjerne hatt noen av gjenstandene og materialene som ble brukt den gangen. Så derfor så går vi på søppelfyllinger og under bakken for å lete fram spor.